Det er siste dag her på Byggreistei, og siste mulighet til å få med seg det utstillerne har å tilby. Men hvem er det som har den beste standen her i dag? Vi er på standen til Oak Safety, og de sier at de skal ta med meg opp i en sånn... Ja, det er en tauklatrer, og den går på... den er elektrisk, er det ikke det? Ja, det stemmer. Det er en assistert tauklatrer. I stedet for å jobbe seg opp med en taubrems og en håndklemme, så kan du da, ved hjelp av denne såkalt elektriske taumopeden, da, som vi kaller den, kjøre deg opp uten å bruke noen særlige krefter. Og da kan du selvfølgelig bruke energi og krefter på den jobben du egentlig skal gjøre. Så dette er jo bare et middel for å komme til et sted der du trenger å utføre en jobb da, eller et håndverk. Ja, men da kan vi kanskje bare prøve. Jeg skal opp i det der tauet der. Jeg skal få demonstrert hvordan man kan klatre uten å bruke musklene. Og jeg er fan av det konseptet. Det var et par andre utstillere som hadde stand man kunne gå opp i. Men det her slår nok det meste. Ja, ja, det slår det meste. Ja, det var en... det var litt av en tur det. Ja, så sånn er det å jobbe i byggebransjen. Vi er her inne i smørebussen med selveste Tora Berger. Hvordan har du det på messa? Nei, har det bare bra. Nå var det godt å komme inn da. Jeg var jo ute i går, så det var kaldt, og det var godt å komme inn i hus og varmen i dag i hvert fall. Så det har vært mange som har vært innom og prøvd laserskytinga, som har hatt som en del av stand. Er det noen som har slått deg nå? Ja, det er mange. Jeg lar alle få slå meg. Har det vært mange her enda? Det er jo tidlig ennå. Det har vært en del innom, så jeg har ikke fått gjort alt jeg skulle ha gjort. Har du vært rundt på noen av de andre standsene på Byggreistei? Jeg var innom en liten tur i går, men det er veldig lite. Ja, men tusen takk for det.